Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, det er mandag, noe som vil si mat på mandag. Og jeg håper at dere ser alt ok, for jeg er her alene og filmer. Men vi går for det. I dag så skal vi ha en kombinasjon av mat fra verden og mat-challenge. Hvis dere har følt oss en stund, så vet dere at mat-challenge er når dere har sendt oss et bilde av en rett. Dere har ikke skrevet hva det er, eller hva ingrediensene er. Og så må vi gjette oss fram til hva det er, og prøve å kopiere retten så godt som mulig. Dagens rett er fra Frankrike, og det er en fiskerett, og vi skal bruke en fisk som jeg ikke har lagd veldig mye med selv, fordi jeg er ikke så veldig glad i hvit fisk, men vi skal bruke torsk. Men før vi setter i gang, så går vi gjennom hva annet vi trenger. Torsk, smør, poteter, salt, litt sellerirot, bladpersille, edamamebønner, melk, hvitløkspulver, chilipulver, sitronpepper, litt sopp og ca. 2-3 skiver bacon. På bildet vi skal bruke i dag så er det en porsjon, og siden jeg er alene her så lager jeg også bare en porsjon, så hvis du skal lage til flere så bør du kanskje doble litt og sånn underveis av det jeg skal bruke. Først og fremst så må vi få satt på ting til å koke, og vi skal steke fisken. Fisken skal jeg ha i en ildfast form, som jeg sa. Jeg tror faktisk aldri jeg har lagd torsk hjemme, det er i hvert fall ikke ofte. Som regel så lager jeg ørret eller laks. I pakka jeg har her så er det to biter. Jeg legger den ene biten i fryseren, fordi jeg trenger bare en bit til meg selv. Jeg har ikke stekt mye torsk i mitt liv, så jeg driver egentlig nå bare og gjetter hvordan jeg skal gjøre det. På forsiden her så står det at han skal stekes på 200 grader i 10-15 minutter. Så det er det jeg går etter. Jeg har lagt den i den innfaste formen, og så tror jeg egentlig jeg bare gjør sånn som jeg gjør når jeg pleier å steke laksen i ovnen. Jeg krydrer litt, så jeg har på hvitløk. Litt chilikrydder. Eller mye chilikrydder, absolutt. Og sitronpepper. Jeg vil gi så mye smak til fisken som mulig, siden ikke jeg er sånn nødvendigvis kjempeglad i torsk. Men hvem vet, kanskje jeg synes det her er kjempegodt, og så kan jeg begynne å like litt torsk. Jeg tar også en mini-klype med salt. Og så, for å gi litt farge på fisken, så legger jeg to små derter med smør på toppen. Hvis dere har sett meg spise laks eller ørret i vloggen, så vet dere at dette her er sånn jeg gjør det med ørretten også. Så nå så venter jeg bare på at ovnen skal bli varm. Og imens det så skal jeg skrelle tre poteter og biten med sellerirot. For at det skal gå fortere å koke det også, så kommer jeg til å dele det opp i ganske, ikke små biter, men medium store biter. Både potetene og sellerirota, og så koker jeg det på den måten, for da går det litt fortere. Og siden vi skal lage en stappe, så liker jeg å skrelle potetene. Du må selvfølgelig ikke gjøre det. Jeg har rådført meg med Guro angående hva hun trodde var i retten, og hvordan jeg skulle lage det og sånn. Jeg skal spise alene i dag, så da lager jeg denne videoen mens jeg er alene, og som regel så er jo Guro her så vi kan samarbeide litt og finne ut av ting, men samtidig, denne retten var ikke det mest kompliserte sånn utifra bildet, så synes jeg det var i hvert fall lett å se hva det var for noe, hva ingrediensen var. Hva retten heter, det kan jeg ikke fortelle dere. Det er heller ikke noe på bildet som tilsier at det skal være sellerirot i potetstappa, men det var Guro som foreslo at vi kunne gjøre det. Det tilfører jo litt mer smak da, tok jeg forslaget fra henne, og så blir det jo litt mer spennende. Så jeg deler nå bare potetene og sellerirota i cirka like store biter. Når jeg lager grønnsakssuppa mi, så har jeg jo som regel sellerirot og poteter i den, og da har jeg på en måte funnet ut at de koker cirka likt, så derfor så trenger jeg ikke å begynne å koke potetene før jeg koker sellerirota. Jeg bare slenger alt opp i kjelen samtidig, og det skal jo moses til slutt. Så det er jo liksom ikke så nøye dette her. En ting er at jeg er ikke nødvendigvis kjempeflink til å se og måle sånn størrelser på øyemål, men vi går for at vi har klart det noenlunde riktig i hvert fall. I kjelen her så har jeg litt vann. Jeg tar oppi litt grann salt. Og så har jeg potetbitene og sellerirota oppi. Sånn ja. Søler vi bare litt.
Og så setter jeg det til å koke, og så tenker jeg at det kanskje trenger en 15 minutter. Fisken har et par minutter igjen. Potetene og stash er ferdig. Baconet skal sprøstekes, og soppen har jeg delt i fire, for det er det det ser ut som på bildet. Og de skal stekes. Da steker jeg baconet først. Når baconet er ferdig, så tar jeg det ut, legger det på tallerkenen, og så steker jeg soppen etterpå. Soppen kommer jeg også til å krydre litt med bare salt og pepper. I bollen her nå, sammen med potetene og sellerirota, så har jeg fått beskjed av Guro om at jeg skal ha litt smør. Og bitte litt melk, så vil jeg heller ta opp i mer etterpå hvis jeg trenger. To dasher melk. Hvem vet hvor mye det er. Og så bruker jeg en stavmikser til å kjøre det sammen. Og for meg så ser det ut som det ble perfekt. Kan det være mulig da? Jeg har tatt ut fisken. Nå skal jeg krydre denne pureen. Jeg vet ikke hva du skal kalle det. Jeg har oppi litt salt. Det kan enda du kunne gjøre det før du kjøper den i stavmikseren, men det tenkte jo ikke jeg på. Og litt pepper. Jeg kommer ikke over at jeg fikk en sånn som jeg ville ha den. Så er den klar. Hvis det er litt klumper inn, så gjør ikke det meg noen ting, for jeg liker litt klumper i potetstappa mi. Så det som gjenstår nå er å steke soppen og baconet, og så skal vi legge opp maten etterpå. Det eneste er at vi har byttet ut ertene med edamamebønner. Det er fordi Guro liker ikke erter. Og det var egentlig meningen at vi skulle spise den her sammen, men så ble det ikke sånn allikevel. Men da hadde jeg allerede tenkt at vi skulle ha edamamebønner. Det hadde jeg i fryseren, så vi har ikke kjøpt erter, så vi går for det byttet allikevel. Dere ser også kanskje det at jeg har stekt to biter fisk. Etter at jeg leste på pakka, så jeg det at fisken har vært fryst, og da frarådes det å fryse den på nytt. Så det jeg har gjort nå er at jeg har stekt begge bitene, og så kan jeg heller fryse ned ferdig stekt, og så kan jeg bare varme den opp litt når jeg skal spise den en annen gang. Men da kan jeg fryse ned fordi den er stekt. Jeg gjør som pakninga sier, og så bare improviserte. Tok det på sparket. Og stekte begge to i stedet. Nå har vi klart å sette sammen, så jeg har tatt fram bildet på telefonen her igjen for å se hvordan vi gjør dette. Enkelt og greit, vi skal begynne med stappa i bånd. Jeg har ikke hvit tallerken sånn som på bildet da, men jeg har svart tallerken. Det gjør sikkert ikke noe. Så jeg sprer den stappa litt utover, sånn at det skal gå utenfor fiskebiten. Så skal vi ta en fiskebit. Da tar jeg den minste. Og legger den oppå. Så langt ser det bra ut. Ha over litt sopp. Slipp helt sånn. Alt legger seg oppå, det skulle dere ikke gjøre da. Skal ligge litt på siden, litt ut på tallerkenen. Jeg kommer ikke til å passe på at jeg har plassert dem akkurat sånn som på bildet. Det er litt mer pirk enn det vi pleier å gjøre, men noenlunde. Litt sånn spredt, sånn som på bildet, kan vi få til. Jeg vet ikke om det spiller noen rolle hvilken rekkefølge jeg tar det i, men jeg tar edamamebønnene og gjør litt av det samme. Sprer det rundt omkring. Tror jeg bruker litt flere edamamebønner enn det de på bildet har gjort, men det går greit. Strør vi bacon rundt. Jeg har ikke fått mitt bacon så sprøstekt som det på bildet, men jeg kan tydeligvis ikke sprøsteke bacon, jeg. Så avslutter vi med litt bladpersille som jeg har kuttet opp i mindre biter. Dette er jo restaurantstandard, spør du meg. Nå overdriver jeg fryktelig, men synes ikke det er så gærent, altså. Nå må jeg først ta et bilde av det. Skal jeg sjekke hvordan det er egentlig tatt litt, ikke helt ovenifra, det bildet som er her, så da skal jeg prøve å gjøre det samme. Og så må vi filme close-up før jeg smaker. Jeg husker faktisk ikke om vi pleier å smake. Vi pleier vel å smake de videoene her også, men jeg må smake fordi at nå har jeg snakket om hva jeg synes om torsk, så må vi jo se at jeg smaker. Det er varmt da. Som regel når jeg har spist torsk, så har jeg spist kokt torsk. Og jeg innser nå på samme måte som med laksen, og jeg synes kokt laks og ørret er veldig godt. Men når man tar det i stekommen, så er det bedre. For det her var ikke gærent i det hele tatt. Skal vi smake på tilbehør også? Jeg må bare si det. Klapp på skulderen til meg! Egentlig ikke. Dette er ikke bare min fortjeneste. Tusen takk for forslaget. Fortsett å sende oss bilder på Instagram over matretter dere har lyst til at vi skal kopiere i mat-challenge-videoer. Nå skal jeg sette meg ned og kose meg med et herremåltid som jeg ikke pleier, og jeg pleier ikke å være så fancy om det. Men dette var godt, folkens. Tusen takk for at dere så på. Håper dere likte videoen. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi.
Ha det! Ikke verst.